Da har vi kommet til oppgave 2.7, hvor vi har da oppgitt to ligninger. Y er lik 2x minus 4, som vi da har kalt for stjerne, og Y er lik 4 tredjedeler av x, som vi da har kalt dobbeltstjerne. Oppgave A er som følger, hva er tolkningen av ligningen stjerne, hva er da stigningstallet, og hva er skjæringspunkt på y-aksen? Når vi mener tolkning, så mener vi geometrisk tolkning. Oppgave B, plott disse to linjene på GeoGebra og bestem skjæringspunktet geometrisk, det vil si at vi leser på grafen. Oppgave C, så skal vi finne skjæringspunktet mellom disse to ligningene, det vil si altså løsninger av disse to ligningene, ved hjelp av regning. Og til slutt så skal vi finne nullpunktet til ligningsstjerne. Det vil si skjæring på x-aksen, ikke y-aksen. Ok, så la oss starte oppgave A. Tolkning av stjerne. Her trenger dere da å slå opp i kompendiumet for å se hva er tolkning av en sånn ligning. Dette her er da en endimensjonal ligning som er av første orden. Sant? For vi har y1t, x1t. Så dette her kalles en endimensjonal førstegradsligning. Og alle disse ligningene representerer en linje i planet. Så stjerne er en linje i planet, komma. Men hvilken linje? Jo, med stigningstall 2. Og skjæringspunkt på y-aksen minus 4. For det står minus 4 der. Så bare husk at en linje generelt er da y er lik ax pluss b, hvor a er skjæringspunkt og b, nei, hvor a er stigningstall og b er skjæringspunkt på y-aksen. Det svarte på A. Oppgave B, da går vi til GeoGebra. Da er vi inne her på GeoGebra igjen, og vi skal skrive inn to linjer. Y var da lik 2x minus 4. Så det var den første linja. Den andre linja var y er lik 4 delt på 3 ganger x. Og her ser vi jo da tydelig at disse to ligningene krysser hverandre akkurat i punktet 6, 8. La oss bare gjøre det offisielt. Der, så ser vi at vi har x lik 6 og y lik 8. Så da har vi da geometrisk funnet skjæringspunktet mellom disse to linjene. Sånn, da har vi da sett hvordan vi har lest av skjæringspunktet mellom disse to linjene. Nå skal vi da finne det samme svaret ved regning. Igjen, så har et skjæringspunkt den egenskapen at x- og y-punktene er de samme i skjæringspunktet. De er nødt til å være like. Så vi kan da sette som krav y er lik y. Så setter vi denne på venstre side og denne på høyre side. Så vi har da 2x minus 4 er lik 4 tredjedel x. Vi kan nå transformere den her videre til at vi setter den over dit og den over dit. Så da får vi 2x, så må vi trekke fra da, minus 4 tredjedel x, lik 4 da. Her må vi slå sammen brøkene. Det gjør vi ved å utvide den brøken der slik at vi får 3 i nevner. Så da får vi 3 ganger 3 delt på 3, som er da 6 tredjedeler.
x minus 4 tredjedeler x er like 4. 6 tredjedeler minus 4 tredjedeler, det blir 2 tredjedeler. X er like 4. Da får vi, ved å gange med den omvendte brøken, så her ganger vi med 3 todeler. Da får vi, fjerner vi x-en, så får vi 4 gange 3 todeler. Som er 4 gange 3 er 12, delt på 2 er 6. Så vi har nå funnet ut at x må være 6. Da vet vi at da kan vi regne ut y. X er lik 6 medfører, og da kan vi da sette inn y i en av de to ligningene her, for å regne ut hva y-verdien må være. Hvilken ville du valgt? Den enkleste. Så da får vi at y, som er da lik 4 tredjedeler ganger x, blir da ganger 6, er lik 4 ganger 6 er 24, delt på 3 er 8. Så skjæringspunktet er da 6,8. Ok. Oppgave D. Da må jeg fjerne litt her. Så oppgave D. Da skal vi finne nullpunktet til y lik 2x minus 4. Det er ganske enkelt. Nullpunkt finner vi ved å sette y lik 0. Setter vi da inn, så blir det 2x minus 4 er lik 0. Setter vi 4 over, så blir det 2x er lik 4. Deler på 2, da får vi x er lik 4 delt på 2, som er 2. Da må y være lik 0. Så vi har nullpunkt 2,0, som vi også så på grafen i GeoGebra.